dere frelst, dere, eller gutta? Frelst, ja. Jeg tenkte kanskje jeg skulle ta en låt jeg har skrevet om Herren. Ja. Jesus, han livet, han sannheten og veien. Jesus, han faen, den ville... Prøv igjen. Jesus, han veien. Jesus, han veien, han sannheten og livet. Han så god, han sannheten og livet. Der! Ja, fy færen!